Hei alle sammen, og velkommen til webinar her i kveld. Vi sender live fra Grimstad. Og i kveld så er det Bård og meg som skal holde et webinar på tematikken seksuelle overgrep. Og spesielt på de tilfellene hvor seksuelle overgrep ikke oppleves vondt, men faktisk oppleves godt. Vi skal komme tilbake til denne titelen vi har valgt. Vi skal først si litt om hvem vi er og hva vi jobber med. Kan ikke du begynne, Bård? Det kan jeg. Jeg heter Bård, og jeg jobber ved Stine Sofie senteret i Grimstad. Der har jeg jobbet siden 2016, og der jobber jeg som pedagog. Og for tida så holder jeg på med en videreutdanning i seksologi ved Universitetet i Agder. Jeg heter Harald. Jeg jobber i Stine Sofies stiftelse med foredrag og undervisning. Har jobbet i litt over 3 år, og for øyeblikket så tar jeg en videreutdannelse i seksuelle overgrep på Høgskolen i Østfold. Da skal vi starte med titlen, Bård. Vi gikk noen runder med oss selv ja. Før vi valgte titel. Ja, vi gjorde det. Vi snakket litt om den, og vi var nok litt opptatt av at det skulle være en titel som var litt ærlig, og kanskje litt modig. Så vi tenker at den titelen som webinariet heider, jeg tenker vi er treffende, og vi synes den er god. Og vi i Stine Sofies stiftelse er opptatt av at vi skal være modige og kompromissløse på å være på barnas side. Med denne titelen så vi anerkjenner at det finnes mennesker og barn, altså voksne barn som har vonde opplevelser fra seksuelle overgrep. Absolutt. Sånn at vi ønsker ikke å undergrave eller nedvurdere viktigheten eller disse hendelsene, men vi vet også at det finnes eksempler på barn som opplever nytelse og gode følelser under overgrepet. Og det prates ikke så mye om, dessverre. Og det ønsker vi å sette fokus på her i kveld. Yes. Vi skal si litt kort om hva planen er for webinaret, og så hva som er målet. Og planen er at vi skal si litt kort om hva som kjennetegner situasjonen på tematikken. Og så skal vi si litt om hvorfor er det mulig, rett og slett, at man kan oppleve nytelse under et seksuelt overgrep. Hva som er fysiologien i det. Og så skal vi komme med noen eksempler fra vår praksis her i Grimstad. Og så skal vi til slutt komme med noen refleksjoner og tips til hva dere som voksne kan gjøre hvis jeg treffer ungdommer eller barn som har disse erfaringene. Men kan ikke du si litt kort om hva som er målet med webinaret? Jo. Målsetningen, når vi pratet om dette, så var vi jo litt opptatt av at dette, en del av målsetningen, ønsker vi veldig, veldig gjerne skal være å bringe inn flere nyanser inn i denne tematikken som handler om seksuelle overgrep. For vi vet at, som Harald sa innledningsvis, så er akkurat en av de nyansene vi skal snakke om i kveld, er litt underkommunisert. Det er ikke så mange som snakker om akkurat dette. Men vi vet at det finnes noen barn, og er jo noen voksne som sitter med sånne opplevelser, så det ønsker vi å sette litt lys på. Og så håper vi jo at det kan være en konsekvens at kanskje noen kan tørre å fortelle tidligere om seksuelle overgrep, at de har vært utsatt for det, nettopp fordi at kanskje det kan minimere en følelse av skyld eller skam. Så det ønsker vi. Det er litt av målsetningen. Og litt kort om selve webinaret. Det tar ca. 25 minutter. Og har dere spørsmål eller kommentarer eller innspill, så skriv gjerne det i kommentarfeltet. Så skal Bård og meg forsøke å besvare det i morgen. Til denne presentasjonen så har vi jo hentet ting fra litteraturen og fra forskning, og alle kilder står i bunnen på denne sliden her, og så skal vi vise referanseliste til slutt, sånn at hvis det er noen ting dere har lyst til å sjekke opp i eller lese mer om, så får dere tilgang til det selvfølgelig. Ja. Yes, da skal vi gå sånn ordentlig i gang med første tema. Det er på en måte,
Hva som kjennetegner situasjonen der ute, kan du si i fagfeltet eller i, ja. Og du har i hvert fall et ting som du har lagt merke til. Det vi har litt lyst til å si med dette, som handler litt om dagens situasjon, er litt at vi har lyst til å si noe om at vi vet at det er noen voksne der ute, om det er hjelpere som oss, eller om det er behandlere, eller om det er, hva skal jeg si, en lærer eller andre voksne som møter barn og ungdom, så vet vi at noen kan ha en tendens til å kunne si at hvis de da opplever at et barn eller en ungdom forteller om et seksuelt overgrep, så er veldig ofte responsen vår at det må ha vært grusomt ille. Og det er med en god intensjon, man sier det. Fordi at det er forståelig at den sier det. Men det kan gjøre noe med barn og ungdommen som forteller det. Og det kan bidra til at barna og ungdommen kan få en følelse at noen voksne prøver å på en måte omskrive litt de sin historie, eller den virkeligheten de har. Så det tenker vi er et aspekt som vi vil at man kan tenke litt over, da. Ja, og et annet ting som kjenner til denne situasjonen, det er at det er voksen som ikke er villig til å ta inn over seg barn sin opplevelse av det. Det er det eksempler på. Barn som sier det var jo godt, og så sier den voksne det var ikke din skyld. Så kan barnet si, men det var jo meg som ville det. Det var jo godt. Og så må det fortsette den voksne, for eksempel en terapeut, som messer om dette. Det var ikke din skyld, det var ikke din skyld. Og det, den voksne klarer da ikke ta inn over seg disse følelsene barnet sitter med. Og det er jo ikke det at man skal forsvare det, men man kan forstå det på et vis, fordi at de fleste synes det er ekkelt og vondt å tenke på seksuelle overgrep. Ja, absolutt. Men altså, resultatet blir bare en distanse til barnet, hvor den voksen snakker om hvem som har skylda, og barnet snakker om sin opplevelse. Da. Ja. Så det er et annet aspekt. Men vi skal videre på å forstå litt om hvordan er det mulig at man kan oppleve en nytelse eller ja. Og du studerer seksologi, og du skal si litt kort om dette. Jeg skal prøve å si det litt kort, for det tenker vi kan være litt nyttig å gjøre det, prøve å gjøre det litt enkelt. Men det vi tenker, da, og det vi også formidler til barn og unge, både her på Stine Sofie senteret og andre plasser, det er at en har, hvis en tenker kroppen vår, så har de fleste av oss har en del områder på kroppen som er veldig, veldig følsomme for berøring og for stimulering. Og oftest så tenker en på områder i og rundt kjønnsorganer. Det kan være bryster, det kan være brystknoppene, eller det kan være halsen vår, eller låra. Og litt sånn enkelt sagt så kan en si at hvis en stimulerer de områdene eller berører de, så kan en få en fysisk respons. For det er litt sånn kroppen vår fungerer for de fleste av oss. Og en fysisk respons kan for eksempel være at en får en erigert penis. Eller det kan for eksempel være at man får gåsehud. Eller det kan være at man får en fuktig eller våt skjede. Og det kan også være en orgasme. Og dette er alle helt normale kroppslige reaksjoner. Noen sammenligner dette med en knærefleks. At på samme måte som hvis man hadde slått her under kneet, så på mange så ville det beinet sprette opp. Noen snakker på samme måte om en seksualrefleks. Ja. At det skjer en respons i kroppen, kanskje uavhengig om man vil eller ikke. Ja, det er sant. Vi har lagd en modell for å forstå dette. Og ja. Her har dere da et seksuelt overgrep til venstre, som kan oppleves veldig ulikt. Og den ene varianten, det er at du har en fysisk respons uten at personen som blir utsatt for det seksuelle overgrepet hadde lyst til det. Det kan skje hos barn og hos voksne, og det er det flere eksempler på. Og vi har prøvd å dykke ned litt i
Jeg skal si første gang litt mer, og det er det at du kan få, sånn som Bård sa i sted, at du kan få en ereksjon eller en våt eller fuktig skjede, orgasme, en sånn kriblefølelse i kroppen, og kanskje mentalt sett så stritter du imot, eller du har ikke lyst, du synes det er vondt, og så videre. Og vi har prøvd å se litt i litteraturen etter hvorfor er det mulig. Det ser altså ut til å være en slags mismatch eller uoverensstemmelse mellom hva som skjer fysisk og det som skjer mentalt. Og det, vi har funnet en teori på dette. Den går, den er hentet fra evolusjonsbiologien, og den sier det at det er en slags beskyttelsesmekanisme som trer inn. For eksempel hos kvinner som blir voldtatt, så kan kroppen reagere med en, altså med lubrikasjon i skjeden, altså en fuktig skjede, for å beskytte skjeden mot rifter eller skader ved påtvungen seksualitet. Ja. Og det er en teori, så finnes det kanskje andre teorier også. Men det er i hvert fall med å forklare kanskje hvorfor det kan være mulig da. Og så finnes det noen andre varianter, eller hvordan andre seksuelle måter seksuelle overgrep kan oppleves på. Ja, og hvis en ser på denne modellen som vi har laget for øvrig selv, som er på en måte, vi vet at det finnes så flere aspekter inn i denne modellen. Det er ingen komplett modell. Men den andre tingen som handler om at noen kan oppleve en fysisk respons, og også ha lyst, kjenne på lyst. For det vet vi jo at noen barn kan kjenne på, og de kan også ta initiativ og for eksempel spørre om mer. Og dette er også, jeg tenker det er litt viktig å si, for det at dette kan også, altså mange barn kan kjenne desto mer skam eller skyld på grunn av dette. Og så har en videre i denne modellen disse to andre aspektene, eller mekanismene, som handler om at noen opplever også ingen fysisk respons, og ingen lyst, eller uten lyst. Og noen opplever også ingen fysisk respons, men har lyst. Så dette er jo, men nå blir det på en måte de to øverste som vi skal vektlegge da, i dette webinariet. I tillegg til at det kan skje en fysisk respons i kroppen, sånn som Bård nevnte tidligere, det kan som sagt også være en slags nytelse eller velværefølelse eller lystfølelse i kroppen, så kan det følge med andre goder til et seksuelt overgrep. Når vi sier goder, så har vi skrevet det i sånn klammeform, for det er jo ikke det at vi mener det er bra det som skjer, tvert imot, men det kan oppleves som et gode for barnet i noen tilfeller. Og et av de godene, det kan være at det følger med materielle fordeler. Det kan være at barnet får gaver, det kan være det får penger, at familien eller noen personer drar på ferie og kanskje blir lokket til å holde eller truet til å holde kjeft og sagt at du får for eksempel en ny iPad hvis du ikke sier dette til noen. Eller det kan også være at barnet får en slags posisjon i familien ved å ja, takke ja til seksuell aktivitet med en voksen for eksempel. Så er det et annet aspekt, og det er kontakt og omsorg. Altså, vi vet at noen barn opplever seksuelle overgrep, og at det kan være den eneste formen for fysisk kontakt de opplever i familien. Da. At de kan være sultefora på fysisk kontakt, og dermed sette pris på denne kontakten som skjer i det seksuelle møtet. Og vi vet jo at fysisk kontakt og berøring er et grunnleggende menneskelig behov. Så man kan forstå at barn da kan sette pris på det uten at vi skal legge ansvar for barnet. Ja, absolutt. Men at det kan skje. Og så er det jo det siste aspektet, og det er barn som opplever en slags anerkjennelse, eller at de opplever kjærlighet i det møtet. Det kan være at barnet får høre at du er spesiell, eller jeg gjør det bare fordi jeg er så glad i det, eller du er unik for meg. Og vi vet at det er jo litt som det samme punktet, det er litt forståelig at barn kan sette pris på denne type komplimenter, uten at vi skal på en måte si at det var barnets skyld, da, eller at barnet burde skamme seg for det. Men at det er også noe barn kan oppleve som et gode da. Det kan en absolutt forstå.
Så det var litt teorier rundt dette. Vi skal videre til noen praksiseksempler eller eksempler som vi har fra vårt arbeid. Mm. Og vi skal starte med et barn som har vært her på Stine Sofie senteret. Yes. Og dette er et eksempel eller en historie fra min arbeidsplass. Og dette eksempelet handler om en ungdom som var hos oss, som snakket med en kollega med i etterkant av en undervisningsøkt som vi har her på senteret. Da. Og da går vi gjennom en nettside som heter jegvilvite.no. Der snakker vi om ulike voldsformer, blant annet seksuelle overgrep. Og vi snakker også om disse nyansene som vi prater om her, i de seksuelle overgrepene. Og vi sier også at noen barn opplever det ikke bare vondt, men de kan også oppleve det godt. Og det var på bakgrunn av dette da, at denne ungdommen tok initiativ og sa at han hadde lyst til å fortelle, skal jeg si noe da, til min kollega. Og denne ungdommen delte ikke noen detaljer, men han hadde bare lyst til å si at på bakgrunn av den gjennomgangen og den undervisningsøkta, så hadde han bare suttet med en følelse, og så sa han til kollegaen min at nå skjønner jeg at det er helt normal. Mm. Og det synes jeg var så utrolig flott. For jeg tenker, det sier noe om det behovet for å og viktig det er å validere de følelsene også, da. For at den kan virkelig, det er mange som virkelig kan føle at det er noe galt med det, eller føle at de er veldig alene, eller. Så det synes jeg var veldig fint. Mm. Mm. Og så har du i tillegg møtt en voksen person. Ja. Mm. Mm. For en underviser er jo litt i voksengruppa på Stine Sofie senteret. Og jeg husker er jo en episode fra det var en gjennomgang av seksuelle overgrep det også, som vi hadde der. Der vi hadde en samtale rundt det, og hvorpå da denne voksenpersonen sier da i undervisningen litt sånn ut at altså, hvorfor er det ingen som har fortalt dette før? For da snakket vi om disse aspektene rundt seksuelle overgrep, at noen kan oppleve det godt, og noen kan oppleve det fint. Og det var hennes respons da, og sa bare, men hvorfor er det ingen som har sagt dette til meg tidligere? Mm. At jeg kan gjøre det, og hun sa noe om det litt etter det, at hun hadde med seg, altså hun hadde sin egen historie knyttet til seksuelle overgrep, og hun sa noe om det at jeg hadde virkelig ønsket at jeg hadde fått høre dette tidligere. For hun trodde helt bestemt at de kunne hjulpe henne veldig på veien med å blant annet rydde litt i den ambivalensen, og for eksempel å plassere skyld og skam. Og. Mm. Så det mente hun helt bestemt, så det var en viktig historie. Mm. Mm. Ja, skyld og skam er jo vanlige følelser, kan man si, på denne tematikken. Du kan si det er vanlige reaksjoner på uvanlige hendelser. Og vi vet at barn som opplever nytelse eller en velvære respons under et seksuelt overgrep kan skamme seg over de, og føler egentlig at kroppen forråder de for det. Mm. Ja, da begynner vi å nærme oss, vi skal gå inn for landing ganske snart, men vi skal komme med noen oppsummerende refleksjoner og tips til voksne som møter barn, enten man treffer de i klasserommet, eller man treffer de på BUP, eller i andre former på andre plasser. Mm. Og vi har, På vår jobb, da, eller min jobb på Stine Sofie senteret, så bruker vi en slags, hva skal jeg si, om det er en læresetning eller noe vi formidler til barn og ungdom når de er her. Og dette er jo en arbeidsplass der vi har holdt på siden 2016. Og vi har etter hvert bygd opp en slags, altså en relativt god erfaringskompetanse. For nå har vi hatt, frem til nå så har vi hatt cirka 1300 volds- og overgrepsutsatte barn og ungdom som har vært hos oss.
Så det gir oss jo en erfaring på en måte hva vi kan vektlegge og hva vi tenker er viktig å si, da. Men denne læresetningen, den handler litt om å hjelpe disse barna og ungdommene, men også voksne, til å sortere litt. Og den setningen er litt sånn som følger, at da kan man, vi pleier å si noe om at for disse barna og ungdommene som kanskje da sitter med en følelse av av en slags velvære, da, eller at de har opplevd et seksuelt overgrep som godt, så kan en si at følelsene i din kropp, de var helt riktige, men handlinga som ble gjort var feil, den var gal. Og da tenker en at da er det jo viktig å presisere at handlinga som det er snakk om her, det er jo handlinga som er utført av en overgriper, da, eller en voksen. Fordi at vi vet jo også at seksuelle overgrep blir begått av andre barn, mot barn. Men jeg tenker her blir det viktig da, å presisere at der en går inn og validerer og gyldiggjør de følelsene som barna sitter med, men samtidig hjelper de til å skille at handlinger som ble begått, den var ikke riktig, og den var ikke bra for deg på en måte. Uten at man da legger ansvar på barnet for helt riktig. På handlinger. Ja, helt riktig. Så har du et tips til som slags spørsmål man kan stille? Ja, for jeg tenker det er fort å bli på en måte redd for å spørre om noe feil også. Hvis man kommer i møte med barn og ungdom som har opplevd seksuelle overgrep. Og det vi synes er viktig er å tørre å spørre på en måte som gjør at man kan få lage et rom da, på en måte, som kan romme alle de nyansene som ligger, som vi har snakket litt om i kveld. Og da kan en for eksempel spørre, hvis et barn velger å fortelle om dette, så kan en da spørre, hvordan var det for du da? Hvordan var det for deg? I stedet for å spørre, som sagt, så spør en ofte med en god hensikt, og det er ofte det man vil. Men at en spør et åpent spørsmål som kan gi rom for at barnet kan fortelle på ulikt vis, da. Det kan være nyttig, tror vi. Og så har vi to korte tips til, og det ene det er til dere, hvis det er noen som jobber som lærere her og ser på nå i kveld, så tenker vi at i klasserommet når du underviser om seksuelle overgrep, at du tar med denne nyansen. Den skal ikke selvfølgelig prege hele undervisningen, men at du også får med det at seksuelle overgrep kan oppleves godt for enkelte. Og det andre jeg vil si her, det var at hvis du jobber som terapeut, eller møter barn eller ungdommer til en type samtale om det de har vært gjennom, så vil jeg egentlig bare referere til et tips som skrives i denne boka her, fra denne heter Seksologi i praksis, og jeg skrev av Elsa Almås og Espen Ester Pirelli Benestad, som er professor i seksologi på Universitetet i Agder. På side 111 i denne boka, så nå skal jeg sitere et par setninger herifra, for det er egentlig disse tips. De skriver følgende: det har vært et problem for mange at de faktisk har opplevd kroppslig nytelse under overgrepet. I stedet for å fortelle disse at de ikke skal føle skyld, er det viktig å lære dem at kroppen reagerer seksuelt, selv om en som subjekt ikke ønsker seksuell kontakt. At en dermed kan at det kanskje er mer effektivt da, å lære hvordan kroppen kan reagere rent fysiologisk, fremfor å bare repetere dette, det var ikke din skyld, Ja. Og jeg tenker selv om det er jo ikke heller feil å si det, Nei, for det er utrolig viktig for at vi voksne husker på det, at vi hjelper barna og ungdommene til å både tåle sine egne følelser, men at vi jo tåler de, først og fremst. Men også viktig at vi jo hjelper de til å si at, for det er viktig å si at det er ikke din skyld. Det er vi jo opptatt av. Og at litt sånn at selv om dette webinaret har vært opptatt av å få fram noen nyanser, så kan vi ikke få sagt nok at alle nyanser knyttet til seksuelle overgrep er like viktige. Sånn at, altså,
for de som har opplevd et overgrep forferdelig vondt, så er det en like viktig historie å fortelle. Det er viktig for oss for å si. Ja. Da skal vi gå inn for landing sånn ordentlig. I dag så har vi brukt noen litteratur og forskning, og de står her i denne lista. Du kan enten ta bilde av denne lista nå. Det kan være litt smått for enkelte å lese. Så det vi skal gjøre, vi skal legge denne lista i kommentarfeltet i morgen, når vi skal sette oss ned og ja, svare på spørsmål. Og hvis du har innspill eller sånt, så kan du enten skrive der, eller kontakte oss på telefon eller e-post i de neste dagene, hvis du vil det. Det var det vi hadde her i kveld. Så da har vi lyst til å si at tusen takk for at du hørte på. Og så vil vi ønske deg en fortsatt fin kveld videre. Ha det bra. Ha det.